Ditt begge to stig der. Men ja, det kan være hyggelig det å være en overvurdert stød Hylov han også. Om en S igjen, men 9 av det kan du si det dårligste kortet å ha her i dette spillet. Det liksom laveste av de høye kortene, har ikke noe lov. Som vi ser dette, det som vi kaller en i to spøtte igjen fra en S som bare åpner alt. Kaggis kan ikke kåle alt, så Kaggis har en litt smalere range her enn Blomli. Blomli med treer på fjerde gate, Kaggrum med knekt, og det er samme suit som nieren. Blomli, se her, ok, han parret seg faktisk på fjerde, mens Kaggrum har flush-drag, og det er ikke hvilket som helst flush-drag, det er nøttflush-draget, og da blir det syn på budet til Blomli. Og kommer det kløver 8 hos Blomli da, stjeler kløver fra Kaggrum, men han trenger ikke flere, for nå har han 5. Ja, nå har vi sett action som er ganske vanlig i stedet Hello. Det er på en måte det bordet som leder med antall lovkort som bette. Men se her, altså, Blomli har jo 3 kløver som blokker. Og det kan jo faktisk påvirke gangen videre her. Ja. 600 000 fra Kaggrum, og Blomli syner. Mm-hmm. Dette er en pott som er på nesten 2 millioner allerede. Oh. Par, 2 par for Blomli. Par for Kaggrum. Blomli checker nå bremser han. Men Big Bet er jo 300 000. Bra check av Blomli. Og han begynner egentlig ikke synes det er så veldig gøy med de 16 up. Nå har han low draw ved siden av, som er en grunn til at det blir litt enklere for han å bare kåle. Men han, det er ikke noe lav. Og det er nå slik at Blomli med sine 2 par S over 3-ere, han kommer til å få et bud imot her fra Kaggrum. Spørsmålet er bare om Blomli klarer å kaste 2 par med 3 kløverblokkere. Ja, her begynner det å bli vanskelig for Kaggis å ha bløffer på 50 gate, så bette Blomli 3 lave kort, og det gjør ofte at Blomli kommer til å ende opp med å kunne kolle ned ganske mye. Så det her også blir det veldig, veldig tricky hva liksom Kaggis skal ha bløff. Så han har lyst til å raise flusher og straighter og trips, slike ting. Så da må han prøve å finne seg noen påbløffs her. Tror du nå Kaggrum skjønner at Blomli ikke har en lav når han sitter og tenker såpass lenge? Ja, det må det jo være, fordi hadde han hatt lav, så kan jo ikke Kaggrum ha lav. Men det kunne selvfølgelig vært at han hadde hatt en lav som han vurderte å høyne og sånne ting, men det hadde gått mye fortere. Mm. Der bordet til Kaggrum ser forferdelig skummelt ut, og det gjør at Blomli sitter og tenker med en så sterk hånd som Aces Up da. I stødspillet så er Aces Up vanligvis den beste hånda. Mm-hmm. Så nå sitter Kaggrum og tenker syn. Vær så snill. Ja, absolutt. Jeg har klinklyst på syn. Her blir det skup, og det vet Kaggrum hvis han får synet. Ja, dette her er ikke noen enkelt spot å finne ut av for Blomli. Du er vant med at det er stor pot, 2 par, men den her actionen her som han har sett er forferdelig tung for Aces Up. Han står ingenting value i det hele tatt, så det er... Ja, for det er jo litt det at hvis, altså uansett om Kaggrum byr ærlig her da, han kan ha 3 niere, han kan ha flushen, han kan ha striten, og alt dette slår jo 2 par. Oh. Ja, og han kaster. Det er bra kastet, det var bra det du sa der, for noen av bløffene til Kaggrum har faktisk på 50 gate, de veldig få han har, de er, noen av de har en nier, så improve det til trips. Ja, beklager, vi er